Ok. Tenkte vi kunne se på, går det an å lage en knapp som ikke på en måte bare flyr et sted, men la oss tenke oss at vi har flere knapper da. Kanskje det er, man kunne hatt bilder av folk, og så kunne man flytt til de folkene. Kanskje man kunne hatt dem her nede, bare kan gjøre alt med CSS egentlig, bare flytte ting ned hit. Og det kunne like gjerne være et bilde vi trykket på for å starte en funksjon, som sånn at det kan være en knapp da. Men la oss tenke oss at vi skriver litt om da, på denne knappen. Vi skriver button, så for eksempel fly til Nesodden, sånn. Og så har jeg lyst til å sende med noe data da. Ja, det kan godt hete button home, men det ville kanskje kalt noe annet. Så den ser nå sånn ut. Og så husker vi at jeg kunne skrive data home mode og sånne ting. Jeg kan også skrive data long er lik. Jeg kan skrive data lat er lik. Og så skal jeg bare finne ut hvor Nesodden er da, og da går jeg helt til Google. Tror jeg har Nesodden her. Så signalen sjøbad, for eksempel, hvis jeg skal fly dit da. Så ser jeg hva finnes her. Jopp. Trykk på den. Så får jeg disse tallene her. Ok, så skriver jeg da, jeg bare limer den sånn. Så setter jeg denne. Skal vi se, bare drar den inn der. Og så tar jeg denne. Og drar den inn der da. Ok. Så da har jeg i knappen min lagret data long og data lat. Fly til Nesodden. Ok, så hva må jeg gjøre da? Jeg går til JavaScript-filmen, og så gjør jeg det samme triks jeg skriver. Fanger opp den eventen. Og så sier jeg const knapp er lik. Event sin target, så sier jeg const long er lik knapp sin dataset sin long, så sier jeg const let er lik knapp sin dataset sin let, og så flyr jeg i stedet for til long og lett. Zoomer litt mer inn, zoomer kanskje inn til 4 eller noe sånt. Og vipps, så har jeg laget en litt sånn smart kart som gjør at jeg kan fly til Nesodden. Skal vi se, fly til Nesodden. Ja, jeg skulle ikke zoome sånn, jeg skulle zoome den flyr ut på en måte, zoome til 18 kanskje. Sånn, der havner jeg akkurat i, på Nesodden. Så det var morsomt, det vi kan se da er at jeg kunne ha gjort en liten vri. Jeg kunne ha lagt disse knappene i div. ID er lik fly knapper eller noe sånt, og flyttet den knappen inn. Oi. Inn dit. Det gjorde jeg ikke nå, jeg kopierte den, ser det ut som. Sånn. Nå flytter jeg bare knappen inn i flyknapper. Mens jeg er her, så tror jeg jeg skal lage en til. Den kan hete da fly til Grünerløkka. Så litt rart dette her. Dette er sluttelementet på button. Ok, men det går bra. Så jeg søker på Google etter Grünerløkka.
i Oslo. Kom hit, kan du si at kanskje jeg vil til Lucky Eddie da. De har mye fine tegneserier. Sånn. Jeg gjør samme triks mitt. Så limer jeg inn den. Og litt om jeg tar til seg. Sånn, så skal den første inn i den siste. Og den siste skal i den første. Sånn, så fly til Lucky Eddie. Nå trenger de ikke noe ID mer da. Det det som litt av poenget dette at du trenger ikke ha ID når du legger inn en sånn div, for da kan vi fange opp klikket på diven da. Vi må bare si at hva kalt igjen for det? Flyknapper. Flyknapper. Fly til, tror jeg kaller den. Fly til. Så setter jeg event. Og denne her er vel grei. Den gjør sånn, men jeg må ha en referanse til flyknapper da. Så det egentlig den flyknapper. Flyknapper. Jeg bør også ta endre den her til flyknapper. Veldig dystus kvaliteten med, jeg satt stor K. Ok, nå gjør jeg det ingen andre steder, så setter jeg en liten her. Må sjekke. Liten. Her er jeg stor. Setter den til liten. Hva gjorde jeg i CSS-en? Der brukte jeg liten. Surre. Det var litt surre til. Ok, så skal vi se da om vi har fått opp. Jeg prøver å flytte for Lucky Eddie. Dumt ikke den kom opp på kartet mitt. Ja. Så flyter den ned sånn. Går den ut, tror jeg, og så går den inn. Det er det som jeg flyter til, altså den tar av, og så går den ut, og så går den inn, zoomer den inn igjen. Da. Så nå kan jeg fly mellom. Lucky Eddie og Nesodden. Det går sånn å sette opp noen sånne parametre for hvordan den kan fly. Det kan dere se på eventuelt inne i den dokumentasjonen. Sånn kan dere gjøre det. Det jeg tenkte dere kunne få som en sånn morsom oppgave var å kanskje finne ut hvor hvor dere bor. Alle dere som studerer på interaksjonsdesign, så kunne dere lage sånn morsomt da. Hvis dere kunne hatt et lite bilde av hverandre, så kunne man trykt på den, så kunne man flytt liksom hjem til der de bor da. Flytt mellom dere og så videre. Så det er egentlig dagens oppgave. Ja, takk.